Nu var alle filmlökare nere i byen vittnar om att jag ska klara till inmarsch. Allemaal. Jag ska väckna filmlökarsambandet bjöd till konötterna hjärtligare välkommen till FM för önstäckningar och avdrag och ambassadörer. Fällen i det är Havnar Filmlökarfälla, Filmlökarfälla i Ljose och Filmlökarfälla i Stök.
Havna Fimleikafélag samskipande félag i det, og takka vi i FFS for det. Og det kapping nummer 2, og bølkene kappast da, av kvinnesøyne det level 4 til 6, og av mannfolkasøyne det dronjer, smadronjer og pilter. Anbøyne kappast for i det og kvinnesøyene, her det lov for Skåtenberg, biti og gulv. Mannfolkasøyene, gulv, bøynsvøtt, ringar, rekk, låp og parallellbar. Og de som vi finnes til å døme seg 17 kappingsene, tja kvinnen det Kristina Torida Døtte Erke, Rebecca Inga Døtte Rein, Mari F. Petersen, Anna Kristina Jensen, Margreta Eionsdøtter Samuelsen, Hanna Konstal Johannesen, Anna Paula, Astrid Nyman Beckman, Ranva Olsen og Anna Margit Dalskar Thomsen. Og tjamonnen det Rene Allansson Dalskar, Jone Zakariasson, Teitur Karbekk i Kjøtlund, Jakob Olof Langkort, Paul Esper Hansen, Torlaver Kristiansen, Rune Skjærhammer, Sonne Mikkelsen, Tauge Strøm, Tolmar A. Dalskar, Hannes Agnarsson og David Gunnarsson. Og så det 2 dommer som godkjent av FIG, og det Anna Margit og Paul Esper. Og kappingarstjóri her i Sigurd Lammåke. Og så vil jeg kjære verst at kappingen blir streamet på YouTube, og at vi bruker SES, Scoreboard. Litt å finne Facebook til Fimleikasambanden. Og så skal dere si at med kappingen en kiosk og PA, og her det velkommen å kjøpe tykken og kost. Og den første øren til Kjøsangen om vi sunnkje og kappingen begynner, skal det lukke seg verst ved at Fimleikar marsjerer på i vil anbøyne og bli oppbygging. Merske hilser. Merkelig. Og vi tjekker først og fremst.
Galten. Was ist denn aber hast da?
Det är alltså nära. Upp. Yes. Det är en rinka som räcker. Hoops.
How's it going?
sin astma så.
långt och gulv eller för tror jag snarare jet för en bit. Ska jag köra bilen? Ja.
Okay, now one job or two jobs? Two.
with presentation, yes?
yet? Some of John? Ja, nu siger vi kombination, nu kan vi have filmerne til Safarian til Udmarsk.
Vi har vært noe som går til lysten til at arbeider vi utslitt om. Det er litt lagt.
Nu det klart till affären till inmärk. Merke Holzer. Merke vi fot. Ja, så väntar kappen när de kommer ända, men nu får vi att handla höjsmerker. Vi börjar handla höjsmerker till nummer 8, 2, 3 per ampo, och så kommer vi till FM Allround. Och det här är Sigurd Landmåke som handlar höjsmerkerna. Han sitter vägna ampo i Fimlegasabal. Gjør vel dere? Og det første affæra til Stig 4 lov, og nummer 8 Maite Løv Nilsen ved 0,525, og nummer 2 Jastrid Johansen 0,325, og nummer 3 Lea Traper 0,3. Og ja, vi lov var det 2 trøyere, og nummer 3 var Øystein Hanna Bjerstaløy ved 0,33. Gjør så vel til 4. Ja, og så kommer vi til Stig 4 for Skottenberg. Nummer 8 var Lea Traper 8,3. Og så var det nummer 2 var Anja Under Klette Johansen ved 6,85. Og nummer 3 var Maite Løv Nilsen ved 5,9. Gjør så vel. Ja, takk for det. Og så kommer vi til 4 bite, og nummer 8 var Jastrid Johansen 0,050. Og nummer 2 var Anja Under Klette Johansen 8,20. Og nummer 3 var Maria i Storstå ved 6,5. Ja, takk for det. Og så kommer vi til Stig 4 Bøll. Og nummer 8 var Jastrid Johansen ved 8,35. Og nummer 2 var Ann-Sofia Bjarnastøy Høystedt ved 8,8. Og nummer 2 var Marie i Storstova ved 8,8. Så her er 2 her som har funnet til selv. Ja, takk for det.
Og så det stig 4 og til allround. Og nummer 8 Lea Traper vid 22,85. Og nummer 2 Anja Klette Johansen vid 22. Og nummer 7 Jasted Johansen vid 21,525. Börja släppa igen nu. Ja, tack för det. Och så kommer vi till stig 5. Och här börjar vi vid låg. Och nummer 8 Heidi Sørensen vid 12,05. Og nummer 2 Katrin Roach Isbeth vid 11,6. Og nummer 7 Cecilia Biskopstø vid 11,6. Ja, takk for det. Og så det stig 5 for Skottenberg. Og nummer 8 Heidi Sørensen, 6,45. Nummer 2 Angela Deborah Simonsen ved 6,25. Og nummer 3 Teresa Jakobsen ved 6,8. Ja, takk for det. Og så det stig 5 Bite og nummer 8 Cecilia Biskopstø ved 8,95. Og nummer 2 Heidi Sørensen ved 8,0. Og nummer 3 Teresa Jakobsen ved 6,3. Ja, takk for det. Og så kommer vi til 5 gulv, og nummer 8 Heidi Sørensen ved 8,95. Og nummer 2 Teresa Jakobsen ved 8,90. Og nummer 3 Cecilia Biskopstø ved 8,4. Ja, takk for det, men jeg skal kunne faktisk bli verant her til nummer 8 nå kommer vi til 5 allround, og nummer 8 Heidi Sørensen, 36,45. Og nummer 2 Teresa Jakobsen, 32,65. Og nummer 3 Cecilia Biskopstø, ved 1,8. Ja, takk for det. Og så kommer vi til stig 6 og til låg. Og nummer 8 Etna Traus Johansen ved 12,6. Og nummer 2 Uir Antonia Holm ved 12,525. Og nummer 3 Merlin Danielsen ved 11,925. Ja, takk for det. Og så det stig 6, og her det nummer 8, Hjørdis Peterstøtter ved 5,050. Og nummer 2 Uir Antonia Holm ved 4,45. Og nummer 3 Merlin Danielsen ved 3,95. Det som det akkurat vært her for Skottenberg.
Og nu det stig 6, Bite, og nummer 8, Antonia, nummer 8 Antonia Holm, 6,5. Og nummer 2 Gjerdes Pettersdøtter vi 6 stigån. Og nummer 3 Maren Danielsen vi 6,8. Og ja, takk for det. Og så kommer vi til stig 6 og til gulv. Og nummer 8 Antonia Holm vi 0,05. Og nummer 2 Edna Traus Johansen vi 8,6. Og nummer 3 Gjerdes Pettersdøtter vi 8,45. Ja, takk for det. Og så det stig 6 og til allround, og nummer 8 Antonia Holm, 33,565, og nummer 2 Gjerdes Pettersdøtter vi 32,35. Og nummer 3 Maren Danielsen vi 30,925. Og så, ja. Takk for det. Og så kommer vi til stig 6, og her det bare en filmløkere. Og hun heter Ronja Johannesen, så hun kommer at ha vunnet i Øtlund. Og hun vinner også i allround. Til lukker vi tog. Takk for det. Og så kommer vi til pilter, og her begynner vi til gulvet. Og nummer 8 Havard og J. Danielsen, vi 14,863. Og nummer 2 Asi Jan Arnoldsen, vi 12,466. Og nummer 3 Samuel Danielsen, vi 12,333. Takk for det. Og så etterpilter og til Bøynsvart, og nummer 8 Asi Jan Arnoldsson vi 11,85. Og nummer 2 Toddlakur Tjurus vi 12,85. Og så har vi en tveier at Samuel Danielsen vi 12,85. Ja, takk for det. Og så det pilter, og her så det rinkaner, og her nummer 8. Havard og J. Danielsen ved 13 stigen. Og nummer 2 Johannes Morates ved 11 stigen. Og nummer 3 Isak Restorff Mouritsen ved 12,25. Ja, takk for det. Og så det
Pilter aftur og nå det låp. Og nummer 8 var Asian Arnoldsen ved 16,6. Og nummer 2 er Samuel Danielsen ved 16,366. Og nummer 3 er Havard J. Danielsen ved 16,2. Ja, takk for det. Så er det Pilter parallellbar. Nummer 8 er Havard J. Danielsen ved 12,65. Og nummer 2 er Samuel Danielsen ved 12,5. Og nummer 3 er Asian Arnoldsen ved 11,4. Ja, takk for det. Og så er det Pilter rett. Og nummer 8 er Havard J. Danielsen ved 12,25. Og så er det 2 tveiere. Nummer 2 er Isak Restorff Morrison ved 9,9. Og Totla Kurtjuros ved 9,9. Og så er det, ja. Ja, takk for det. Og så er det allround, og nummer 8 her på er Havard J. Danielsen ved 46,083. Og nummer 2 er Samuel Danielsen ved 41,649. Og nummer 3 er Asian Arnoldsen ved 93,686. Ja, takk for det. Og så kommer vi til småtrøntur. Og gulv her nummer 8 er Ari Poulsen ved 16,633. Nummer 2 er Jøkjel ved Støyen ved 16,933. Og nummer 3 er David Haltonsson Dalskar ved 15,633. Ja, takk for det. Og så er det småtrøntur på Insvart. Og nummer 8 er Jøkjel ved Støyen ved 13,3. Og nummer 2 er David Haltonsson Dalskar ved 12,65. Og nummer 3 er Elias Apol ved 12,60. Ja, takk for det. Og så er det småtrøntur ringer. Og her har vi nummer 8 er David Haltonsson Dalskar ved 18,05. Og nummer 2 er Jøkjel ved Støyen ved 13,3. Og så har vi 2 trojere. Og det er Wilhelm Johannesen ved 13,25 og Jens Elihøy ved 13,25. Ja, takk for det. Og så kommer vi småtrøntur låp, og nummer 8 er Ari Poulsen ved 16,933. Nummer 2 er David Haltonsson Dalskar ved 16,666. Og nummer 3 er Joel Trentacek ved 16,6.
Ja, takk for det. Og så er det småtranger parallellbar, og nummer 8 er Jens Eli Høy ved 14,6. Og nummer 2 er Gjøsel Vistøyen ved 14,6. Og nummer 3 er David Haldansson Dalskar ved 13,55. Ja, takk for det. Og så er det småtranger rett. Og nummer 8 er David Haldansson Dalskar ved 12,8. Nummer 2 Gjørsel Vistøyen ved 12,35. Og nummer 3 Ari Poulsen ved 11,35. Ja, takk for det. Og så kommer vi til småtranger allround, og nummer 8 er David Haldansson Dalskar. Vi 94,645. Og nummer 2 er Gjøsel Vistøyen. Vi 46,983. Og nummer 3 er Ari Poulsen. Vi 44,286. Ja, takk for det. Og så kommer vi til Trondkjær, og her begynner vi ved gulv. Nummer 8 er Bjerke Johansen ved 11,5. Nummer 2 er Bjerke Skilvhansen ved 2,933. Og nummer 3 er Hørdur Herason ved 2,8. Ja, takk for det. Og så er det Trondkjær på Øynsvart, og nummer 8 er Bjerke Johannesen ved 2,85. Nummer 2 er Bjerke Skilhansen ved 8. Og nummer 3 er Hørdur Herason ved 0,6. Ja, takk for det. Og så er det Trondkjær Rinkar, og nummer 8 er Bjerke Johannesen ved 11,25. Nummer 2 er Bjerke Skilhansen ved 8,4. Og nummer 3 er Hørdur Herason ved 0,6. Ja, takk for det. Og så kommer vi til Trondkjær og til Låp. Og her er Bjerke Johannesen ved 11,25. Og nummer 2 er Bjerke Skilhansen ved 2,6. Og nummer 3 er Hørdur Herason ved 2,5. Og så kommer vi til Trondkjær parallellbar, og her er det Bjerke Johannesen ved 2,6. Ja, takk for det. Og så kommer vi til Trondkjær Rekk, og her er nummer 8, her er Bjerke Johannesen ved 6,3.
Ja, takk for det. Og så det Trondkjær allround. Og her nummer 8, Bjerke Johannesen, vi 31,4. Og nummer 2, Bjarte Skilv Hansen, vi 23,866. Og nummer 3, Hørder Herason, vi 22,033. Ja, takk for det. Ja, og nå kommer filmlagerne røse seg opp at. Jeg skal vekna filmlagersambandet takka for kappingen i dag, og ønske at jeg kunne ukke en hjertelig at lukke i flott og utslitning. Jeg vil også takke Hanna Filmlagerfjellet som stender for kappingen i dag. Takk for det. Merkelig, og vi får det.